Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut. Det ser ikke bra ut.
Wasser hinzu, um eine leckere Suppe zu erhalten. Större än jag trodde. I'm like,
Auftrag sage ich das nicht. Ich weiß, auch wenn ich mein Ziel verlasse. Ich bin mir sicher, jemand wird ihm sagen, dass er das falsche Die Frage lautet, was wäre, wenn alle das machen? Die ersten 250 Seiten. Der Kerl hat doch irgendwo ein Geheim versteckt. Aber... wenn wir bald Nachschub kriegen, werden wir alle verhungern. Ich sage dir, ich habe was gesehen. Geh doch kaputt, wenn wir nicht mehr wissen. Ich suche noch, Kameraden! Hol meine Stiefel aus, den krieg ich bald gut dran. Ist da. Hast du was gesehen? Thank you.
Der Feind ist direkt da drüben! Kom igjen. Hvor er du? Solveig? Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nøtt og stoppene. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi?
for det. Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner hvorfor ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast på mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Lastebilene. Nå har vi kjøpt. Jeg får ikke styr! Hallo!
ikke hva som skjer her. Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Ring kommando. Det dotter mi. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?